take the irony seriously. Cause all the faces you know, they're all versions of you. So don't be selfish and cynical. Hva slags sted det her egentlig? Jeg trodde du skulle ha en romantisk helg på et hotell. Du, jeg lover deg, det her kommer til å bli romantisk for oss begge to, Selma. Håper dere vil trives. Takk. Det litt rotet her, så unnskylder de. Det går bra, jeg bare rydder litt her, så det går bra. Og hvis dere skal ut senere kveld, så kommer sønnen min og låser opp han oppe hele natten. Nei, det ikke nødvendig. Vi kan bare ta med oss nøkkelen ut, og så slipper vi å vekke dere. Jeg tenkte kanskje dagens avis kunne være litt bra. Ja, takk. Du får trene en ukes tid til, Selma. Så kanskje du blir kvitt det valpefettet der. Den trivelige kjæreste der, eller? Begynner du å bli klar snart, eller? Jeg jævlig sulten. Du vet, jeg har vært sammen i en måned i dag. Du har sikkert vært inne og lukta på trusene dine også, vet du. Det er litt rart at ingen har skrevet anmeldelse på den der Airbnb-siden, da. Kanskje ikke har vært noen gjester her før. Du, jeg tror kanskje vi er det siste. Fy faen! Låste ikke du døra før vi dro? Jeg husker ikke helt det.
Takk. Det er ikke spesielt sexy med sokker, eller? Nei, fy faen da. Pow! Nei, slutt da. Jeg vil ha sokkene på. Hva i helvete er det der? Det er ikke noe, det er bare en dings. Hva har du gjort? Jeg har ikke gjort noe, det er ingenting. Jo, jeg vil vite det! Det er ikke opp til deg! Har du drept noen? Hva si det? Kan ikke du bare holde kjeft? Vet du, enten så sier du nå, eller så drar jeg fra. Det er ingenting, sier jeg jo. Fy faen. Jævla drapsmann. Hvor har du gjemt klærne mine? Jeg vet jo ikke hvor du har gjort av klærne dine. Hva hadde du tenkt å gjøre med meg, egentlig? Hva er det du anklager meg for nå? Vet du hva? Jeg vil ikke være sammen med deg lenger. Hei. Hei. Slipp meg, da! Strat i helvete! Jeg må tisse! Noe jævlig! Puss! Er det deg, puss? Du, vet du hva jeg skal gjøre med Selma, eller? Kom her! Puss!
fengsel for kompisen din, eller? Eddie er visst etterlyst! Og for hva? Jeg lover deg det. Jeg har ikke gjort noe spesielt. Hvor bilnøkkelen? Her. Jeg fant dem ute. Hadde du gøy i bilen i sted, eller? Hæ? Ikke kom nærmere! Slipp kniven, så stikker jeg deg! Kan du ikke bare starte helt på nytt nå, så... Jeg må ha den i kjæresten, jeg synes han er! Du, kom her, kom her. Åh! Frokost? Hva har jeg gjort? Han er ikke bra for deg, Alder. Du må komme deg bort fra denne gærningen. Hahaha.